Cheerleading er en stadig voksende sport i Norge. Vi har fulgt Høgskolen i Oslo og Akershus sitt lag fram mot sin første konkurranse. Cheerleading er en risikosport. Du har ingen garanti for å komme på trening og ikke brekke noe, for å si det sånn. 20 år gamle Maiken Steinskar gjeng på Høgskolen i Oslo og Akershus sitt nyoppstartet cheerleading-lag. I morgen skal hun og lagkammeratene Ida, Kaja og Monika delta på sin første konkurranse i lag. Jeg gleder meg og gruer meg, samtidig som at jeg vet at vi kommer til å stå på den matta og gjøre vårt aller, aller beste. Og at vi muligens klarer å stå på alle stuntene våre. Etter en natt med lite søvn er konkurransedagen her. I dag skal jentene konkurrere i kategorien group stunt, også kalt GS. Men det er det de fleste har. Nå, fint. Og det må være enda mer. Enda mer. Nervøs akkurat nå. Jeg kjenner det skikkelig godt. Jeg trodde ikke jeg skulle være så nervøs, men ja, det er litt skummelt. Jeg vet uansett at når jeg står på matta og musikken begynner, så kommer jeg til å kose meg masse. Da går vi videre, og vi er så heldige at vi har med oss et nytt, nyoppstartet lag. Det er Høgskolen i Oslo Akershus med gruppa Hua Arrows GS1. Det har vært tøff konkurranse, og etter flere timer med venting er resultatet endelig klare. Vi begynner med 11. plass, med 179 poeng. Da er det med 179 poeng. Hua Arrows GS1. Der skal det være poeng, tror jeg også. Det gikk over all forventning, egentlig. Vi sto på alt og kjørte det beste vi kunne. Vi kom på sisteplass, men det var jo veldig forventet. Så vi er ikke skuffet i det hele tatt, for det var veldig forventet. Det er mange flinke GS'er og mange flinke lag som har holdt på med det her kjempelenge. Vi har trent sammen, hatt det showet her i 2 uker og nailer det på matta, så jeg er veldig fornøyd. Har du lyst til å si noe?